Ja eller nei til EØS? Ja til EØS, selv om den ikke perfekt. Fremskrittspartiet har jo tatt ordet for å gjøre forbedringer I forhold til dette, blant annet I forhold til trygdeeksport, velferdseksport, som vi mener unødvendig dyrt, og som mange andre land I EU også har sagt at de Men det altså det viktigste handelsområdet for Norge. Det sikrer 10 000 vis av arbeidsplasser, og derfor EØS-avtalen viktig for Norge.